Linsebanen har jo fått start nummer 21, Ina, Språklien på Moulin Rouge. Og vi ber om start nummer 23, Madeleine Lien, og start nummer 24, Risa Røyner, som holder seg klare. Og resultatet til Sandra Landås ble i en feil for hinder med tiden 51,57 i første fase. Thank you.